Hola amigos. Været i ettermiddag det er kaldt. Relativt kaldt. Det blåser, det er overskyet. Det er ikke en god dag i Merida, nei. Det er ikke det. Se på den grå himmelen der. Akkurat nå så sitter vi her på Cerveceria Baltasar. Syklene våre står der. Men dette er jo været denne bloggen her handler om da. Jeg håper at det ikke blåser så mye at det ikke går an å høre lyden. For det blåser uvanlig mye til å være i Merida. Og utrolig grå himmel. Nei, ha en fin dag. Vi klarer oss med så lenge det ikke regner i alle fall.